Når vi skal konstruere figurer i matematikken, enten med hjelp av passer og linjal eller i et dynamisk geometriprogram, så må vi alltid lage en hjelpfigur først, eller en arbeidstegning. Den skal hjelpe oss til å sortere informasjonen i teksten og til å planlegge selve konstruksjonen. Hvis vi skal bygge et hus, så lønner det seg å tegne det huset først. En hjelpfigur, den kan hjelpe oss til å visualisere det ferdige produktet. Her et eksempel på en vanlig konstruksjonsoppgave innenfor matematikken. I en trekant ABC AB 6 cm, vinkel A 90 grader og vinkel B 30 grader. Trekant ABC en del av firkanten ABCD, der vinkel CAD 45 grader og AB parallell med CD. Nå skal vi overføre informasjonen i teksten til en hjelpfigur. Og en hjelpfigur den må gjerne ligne på den endelige figuren, men den trenger ikke å være helt lik. Jeg ser at trekant ABC det en rettvinklet trekant, fordi den inneholder en 90-graders vinkel. Og den har også en vinkel som 30 grader. Det betyr at den siste 60, for i en trekant så vinkelsummen alltid 180 grader. Og da kan jeg tegne en rettvinklet trekant. Trekanten heter ABC, og da setter jeg på punktene A, B, C. Når vi setter navn på hjørnet i trekanten, så går vi alltid alfabetisk mot klokka. Så A, B, C. Vinkel A, den 90 grader. Det kan jeg markere på denne måten. Vinkel B, den 30 grader. Og linjestykket A, B 6 cm. Det betyr at linjestykket A, B her 6 cm. Nå har jeg overført informasjonen i den øverste linjen til hjelpfiguren vår. Videre så står det at trekant ABC en del av firkanten ABCD, der vinkel CAD 45 grader og AB parallell CD. Hjørnet D det vil være her et sted, og ikke her, fordi hjørnet går alltid i alfabetisk rekkefølge. Og A, B, C, da må D komme her. Eller så hadde vi fått A, B, D, C. Vinkel C, A, D, det vinkelen som går fra C via A og da til D. Den 45 grader, og da lager jeg en vinkel her som ca. 45 grader. 45 grader. Det står også at A, B parallell med C, D. Det betyr at denne linjen parallell med linjen C, D. Her finner vi det. At AB parallell med CD, det pleier vi bare å skrive i siden av. At AB parallell CD, slik det står i teksten. Så, nå har jeg et utgangspunkt for å konstruere figuren min. Jeg kan også se nå at figuren jeg skal konstruere, det faktisk et trapes. I og med at to linjer parallelle. Det siste råd det å begynne konstruksjonen i et punkt hvor det har mye informasjon. I vårt tilfelle det helt klart A. Det har vært mye verre å begynne konstruksjonen i C. Vi kunne gjort det, men da måtte vi ha regnet ut mye på forhånd.